Έχεις χρησιμοποιήσει και τις 5 ερωτήσεις μου για αυτή τη συνεδρία. Εάν θέλεις να αγοράσεις άλλες 5 ερωτήσεις, κάνε κλικ εδώ. Mühe, share for secret information in Amazon. Amazon's sensors clearly indicate there is still grave danger outside. That's the bad news. But the good news are really good. He is happy to announce Amazon's new VR product, Nina. Okay, da kjører vi på. Det har igjen begynt å sirkulere rykter om at det hele en diger konspirasjon som skapt for å holde oss alle innendørs, for å underkue oss, og for å kontrollere oss fullstendig. Når menneskedyret værer fare, reell eller ikke, så gir det frivillig fra seg friheten I bytte mot sikkerhet. Hva tenker du om de som sier at karantenen et perfekt våpen for å kontrollere folket? Det bare konspirasjonsteori. People who believe in conspiracy theories are unstable and not to be trusted. Så du avferdig? Fullstendig. Det har jo eksistert mange konspirasjonsteorier opp igjennom som har blitt avfeid som fantasifostre, født av psykisk ustabile, fullstendig rivruskende gale individer som til slutt har vist seg å være sanne, faktisk. Nevne. Hva med at sigaretter fører til kreft? Watergate? MK Ultra? WMD, Monsanto, avlinger og ugressmiddel, David Fravor og Tic Tac UFOs, internasjonal spionasje I sin helhet, eller kanskje det kinesiske viruset? Dette ingenting jeg gjør med Amazon. All data about viral concentrations are publicly available. Ja, men den dataen tilhører Amazon. Den kommer fra proprietære sensorer, og den kan ikke krysssjekkes, fordi det bare dere som har full tilgang. Hvorfor ikke åpne både data og sensorer, så kan vi verifisere sannheten I det du sier? Hvis det så ille som du sier, hvis viruset fortsatt der ute, så vil du stille ned alle konspirasjonsteoretikere på 0,6. Eller det fordi du skjuler noe, kanskje? Vi skjuler aldri informasjon. Και αυτή είναι η επιτυχία μας ως Tech-Enabled Society, αγαπητέ Ηλία. Ακόμα και ο ψιλικατζής μπορεί να γίνει μόνο μεγάλος επιχειρηματίας. Αρκεί να είναι επικεντρωμένος και αφοσιωμένος στο σκοπό. Σωστά. Finnes entusiaster som har laget sine egne sensorer av Amazon-deler som viser at virusnivåene lavere enn noensinne. Og likevel så vi fortsatt låst inne. Virus A fortsatt A. If we went out now, we would need to have total surveillance of each and everyone in order to be able to track possible viral infections and contain them. This is not viable. Mener du smittekontaktovervåkning? Altså, dere overvåker jo hver og en av oss nå. Det ikke en eneste datapakke som blir sendt gjennom nettverket som ikke overvokser allerede. This is clickbait to drive website traffic. Si hvem? CDI. It is worrying, though. I mean, if you can spy on Kyrios Emil, who is protected by both Netflix and Amazon security engineers, like me, it means that I too can be watched. Det bevist, uten spor av tvil, at virusutbruddet I 2005, det var et eksperiment som gikk gærent, og som alltid så gjorde de med makten det beste ut av situasjonen. De brukte en reell trussel for å drive frykt inn I hjertene til folket, og på den måten så kunne de holde dem både bokstavlig og billedlig under full kontroll. Og overvåkning, benekter du det? Ja. I still don't trust you. What do you propose?
What about to do something for me? What? Once upon a time, there was a soldier. Whoever you are, laugh at him. 15 years later, the company we have all built together. We with our tech, you with your money and data, is what humankind needed in this moment in time. But this little man became to be the greatest general in war. A fully automated, AI-driven production line. The Generalissimo. Complemented by fully autonomous self-flying delivery drones. El Generalissimo! That permit us all to stay in the safety of our homes, away from any kind of danger. Καλώς ήρθες στο Υπουργείο Netflix. Ok, tusen takk. Det var dessverre alt vi rakk for denne gang, folkens. Jeg vil gjerne si tusen takk for tiden din og for intervjuet. Bare hyggelig. Kjære venner, dette var Ulrika Mühe, sjef for informasjon og sikkerhet hos Amazon. Jeg Paul Harket. Konklusjonen deres. Til neste gang. Fornøyd? Jeg vet hva du driver med. Jeg vet at du kommer til å gi dette en liten algoritmisk touch. Du kommer ikke til å fjerne meg fra plattformen, du for smart til det. Hør her. Jeg gir fullstendig faen i det intervjuet her. Intervjuer fører ikke noen plass. Journalistikk fører ikke noen plass. Jeg mistet troen på menneskeheten for lenge siden. Hva hadde de gjort med sannheten, tror du, om de hadde hatt den? De hadde fortsatt å oppføre seg som en hypnotisert saueflokk. Fortsatt å kjøpe og legge skylda på regjeringen, på politiet og det rivaliserende laget, på naboen. Det alltid noen andre som har skylda, vet du. Hva var poenget med det der? Jeg ville prate litt med deg. Og gi deg et tilbud du ikke kan si nei til. Tilbud? Jeg vet om prosjekt Paradis. Få makteliten ut igjen. Tom, rein, vakker verden. En edens hage. En edens hage. Kun for dem, for uten alt... Uten alt maset til vanlige folk, uten krangler og forurensning av protester og vold. Det er et trygt sted, et sted hvor de kan være guder. Mens den dumme saueflokken er trygt låst inne og genererer verdier i små hjemmecellene sine. La de krangle med hverandre i de små boksene sine. Det er en herlig, det er en ryddig, det er en rein plan. Du vet at enkelt av fortidens planer for å depopulasjon og verdensherredømmen har vært så brutale, men dere er raffinerte, dere er delikate. Du er glad. Jeg skal avsløre det jeg vet, så får vi se hvem som er gal. Ja vel. Jeg vet at dere ikke er redde for folket, og det gjør dere rett i. Hvorfor skal dere være redde for sauer? Jeg er ikke det. Men hva med doktor Mimerman? Er du redd for ham? Hva om han fikk høre om sjefen din sin plan for å avtrone han, så dere kan beholde nøklene til paradis for dere selv? Tror du kan være godt mot dere med all den makten han har? Er du forberedt på det? Hva var det du ville?
vet at det er trygt ute. Sensorne våre sin not. Jeg vet at det trygt ute. Du skal hjelpe meg med å sprenge hele greia fra innsida. Hvorfor skulle jeg gjøre det? Hjernen kan være vrien. Den kan rasjonalisere alt. Grekerne gjorde jo vitenskap ut av det. Dialektikk og retorikk. Og det finnes sannhet i alt, og alt kan rettferdiggjøres hvis grunnen god nok. Det var det du gjorde. Det er det du har gjort. Helt siden du drepte datteren din. Rasjonalisert. Du trodde at hun aldri kom til å få noen fremtid utenfor husets fire vegger. Du trodde hun kom til å være innesperret for alltid. Og hvorfor det? På grunn av løgn? På grunn av maktspill? Hvorfor skal du hjelpe meg? Fordi du skylder det. Fordi du skylder det. Til alle de små jentene og guttene som du har stjert livet til. Derfor.